Etter å danse seg trygt gjennom nok en lørdag, så ble det denne uka uttrykt på trening. For i takt med rytmene, så våknet også den indre latinske sjekkeren I Roar Strand. Jeg forventer enda mer, og det med denne fraværende blikken. Herfra opp så mangler den kosen. Så til lørdag så må vi ha innlevelse. Vi skal flørte med publikum. Det ganske sterk historie I den sangen. I denne churchen skal jeg være veldig hard to get. Mens Roar skal være veldig på. 4-1. Så må jeg sjekke deg opp. Sjekke deg opp, ja. I cha-cha-cha så må jeg være en karakter. Og karakteren Ricardo. Jeg skal gjøre alt jeg kan for at det skal bos mer sexy. Nå begynner Ricardo å ha kontroll. Altså, når han ser på meg, så ser jeg ikke Roar Strand. Jeg ser Ricardo som prøver å sjekke meg opp. Altså, det blir ikke til Roar. Det ganske intenst. Og da blir jeg litt flau. Det sånn at jeg egentlig skulle ønske at Tony fikk oppleve det blikket som jeg får rett I øynene. Var du fristet, da? Da dansegulvet klart for Roar Strand og Nadia Hamidskaya og deres cha-cha-cha. Tony før oss, hva har du å si til dette her? Ja! Vet du hva? Jeg vet at jeg har vært hard mot deg, og det for at du så ekstremt god egentlig. Liksom teknisk, du gjør dansetrinnet, du veldig, veldig fin. Men ja takk, jeg fikk blikket I dag. Han fikk blikket I dag, Trine, hva sier du? Ja da, det uttrykket og alt det, det på plass. I det solopartiet ditt så ble du for meg urytmisk. Jeg følte ikke at du var helt på riktig taktslaget der, men du tok deg veldig fort inn igjen, så fort du var I Nadias armer. Mona? Jeg ser at du har jobbet veldig med uttrykket ditt, og så det sånn at man må øve på de ekstreme uttrykkene for å på en måte finne og dra det ned til den karakteren man trenger å bruke det. Enda kunne jeg tenkt meg enda mer passion. Jeg så du sendt meg også et blikk. Jeg tror jeg innbilt meg I hvert fall det. Og det var veldig hot det også. Det var det der han sendte det. Ja, var det deg han så på? Ja, jeg tror det. Ja. Nei, vet du, du kjempesterk. Du har noen flotte bein, du har noen flotte walks. Ja, du var litt ut av det, sånn som Trine sa på det solonummeret ditt. Så du var sånn, skulle ønske du hadde vært helt on time akkurat der. Fordi at innimellom så var du Enrique, du var Ricardo, du var bare steinbra, altså. Hot I dag. Alle dommerne har fått blikket av Roar Strand. Og det var heftig. En stor applaus til Roar og Nadia. Altså kvinnene I dommerpanelet til å krangle om hvem du så på. Du fikk likevel litt sånn kjeft for at du var ute av takt. Synes du det var skummelt uten Nadia?
Nei, egentlig ikke. Jeg synes det var artig, men jeg bommet på en liten, men jeg synes det gikk greit. Han tok seg inn i det, og det imponerende. Det alltid viktig å klare å ta seg inn, uansett om det fotball eller dansing, har jeg skjønt. Og så var det dette blikket, som de kranglet om. Går det an å få en reprise? Altså, hvis du tenker at det kamera er kona, eller... Ricardo. Altså, måtte du bruke det blikket der, jobbe mye med det, når du skulle slå kloa i kona di? Tja, må jobbe litt for deg, selvfølgelig. Det er viktig det. Ja, og det var hans versjon, og så kan vi få en liksom mer sånn utfyllende del av historien fra deg nå, Katrine, er det ikke sånn? Ja da, for her sitter vi med Siri Marte, som er kona til Roar. Og hvordan var det egentlig han sjekket deg opp? Han sjekket meg faktisk opp med å by opp til dans, da. Med et blikk som i hvert fall jeg faller for. Ah. Og da sa du ja takk med en gang, du da? Ja, det var bare så synd fordi at de var ferdige å spille. Så han våget seg på litt sent, da. Hva slags dans var det da? Det var sving. Jeg tror det er bare det han har prøvd seg på før. Men du, før jeg roter meg langt sånn inn i jakten på kjærligheten her nå, så skal vi få dommernes poeng. Mine damer og herrer, på en skala fra 1 til 10, her er dommernes poeng. Trine Deli Kleve. Må trekke deg litt for takten. 7. Tony Ferraz. Jeg setter deg opp for uttrykket. 8. Gyda Blokk Thorsen. Jeg synes du var sterk. 9. Mona Grutt. 8 for blikket. Det var veldig mye å hente på blikket der. Hvor fornøyd er du med det? Jeg har jobbet litt med det, så det er godt å få litt positive tilbakemeldinger på det. Og hvis han går videre i kveld, så lover han å komme på døra og sjekke opp alle som har stempene. Så her gjelder det å sende en sms med tallet 12 til 26 400, eller å ringe det nummeret som står på skjermen nå.